Det er en folkefest i Bergen i dag. Over 2000 mennesker er samlet for å feire den muslimske høytiden Eid. Eid betyr egentlig rett og slett familietid. Feire at ramadan er ferdig, og at vi har fasta og muligens blitt bedre alle sammen. Mange har gledet seg til denne dagen, både store og små. Selvfølgelig Eid er egentlig barnets dag. Betyr veldig mye for voksne òg. Eid betyr for meg god mat, være med venner og fritid, liksom. Det er det. Jeg skal ut, jeg skal gå til Flipson, mange gøye ting til byen, spise ute, ja, sånne gøye ting. Jeg bare håper jeg får gaver. Og kan vi få penger, og så er det god mat, og så har vi hatt gøy. Senere skal vi ut og spise mat, kanskje bowling. Noen av jentene har lyst på escape room, men jeg er litt usikker på det. Etter 2 år med pandemi er det ekstra spesielt å kunne samles igjen. Og folkefesten fortsetter landet rundt. Eid Mubarak! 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 Eid Mubarak til alle sammen, de som feirer Eid og de som ikke feirer Eid. Eid Mubarak til alle sammen!